Her har vi kommet til skriftestolen, en av de to skriftestolene i St. Olav domkirke i Oslo. De ser slik ut på utsiden. Her kan man se en person som kneler i bønn her, og der skal den være som skrifter. Her ser vi litt bilder av en prest som sitter og gir syndstilgivelsen. Og når man kommer hit, så pleier dørene være åpne, i hvert fall litt. Og så er det lys på her. Man ser det lyset oppe som er grønt. Og når det da er ledig, så er lyset grønt. Og når noen har kommet inn, da trykker presten på en knapp, så da er det rødt lys, og da må man vente på tur. Så presten går inn i dette rommet her og setter seg. Og de som skrifter går inn i dette rommet her. Og da pleier de å knele. På denne måten, den som skrifter kneler, og så sitter presten på den andre siden og tar imot skriftemålet. Og så er det ikke helt åpent imellom, det er et gitter eller nett foran. Men man kan høre hverandre og kan også delvis se hverandre, og presten sitter altså her. Når presten kommer inn i skriftestolen, så setter han seg, tar han på seg en fiolett stol, og det pleier presten alltid å ha til skriftemålet. Så er han klar til å ta imot skriftemål. Så snakker folk gjennom veggen, der er det et gitter, et nett, så man kan se hverandre så vidt. Og så sitter den personen, kneler den personen på andre siden her, som vil skrifte. Og så lukker vi også dørene. Jeg lukker min dør, og den andre lukker døra på det andre rommet, slik at ingen skal høre det som blir sagt. Dette er nokså vanlig skriftestol i St. Olav domkirke i Oslo, og andre kirker har noen skriftestoler som ligner vanligvis nokså mye på disse her. Og det er slik at dørene lukkes fordi det som skjer inne i skriftestolen er helt privat og hemmelig. Ingen skal høre det man sier til presten. Ingen skal egentlig heller se så mye av det som skjer, men man skal i hvert fall ikke høre noe som helst av det som skjer når en person skrifter til presten. Det er absolutt hemmelig. Så kan det være at noen er for små, hvis man har små barn. Det første kommunion som skal skrifte, så kan denne skriftestolen være litt for stor, og de når ikke opp nesten til kanten der. Da skal jeg vise at det også er mulig å skrifte på en litt annen måte. Man kan faktisk skrifte hvor som helst. Noen ganger ønsker man å ha avtale med presten på hans kontor. Nå kan man skrifte og snakke litt lenger og stille flere spørsmål og fortelle flere ting om sitt liv. Man kan til og med være ute og gå tur og skrifte. Man kan stå et sted og skrifte. Man kan sitte på hver sin stol og skrifte. Det som vi gjør noen ganger, spesielt for små barn, der skriftestolene blir litt for store. Da pleier vi å ha en kneleskammel her. Presten setter seg, tar på seg sin stol, og så kan barna skrifte, knele på denne siden her, og så forteller de til presten hva de har gjort. Det tar ikke så veldig lang tid å skrifte. Ofte kan det gå bare 3-4-5 minutter. Noen ganger kan det ta mye lengre tid. Når man skrifter, så begynner man på en måte. Man begynner i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Og så sier presten litt til, og så forteller den personen som skrifter hva han eller hun har gjort som er galt. Og så snakker de litt sammen om det, og så til slutt gir presten en
bot, en ting som man skal gjøre etterpå, og så gir presten tilgivelsen. Når han gir tilgivelsen, da gjør han også korsets tegn og sier «Jeg forlater deg dine synder i Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.» Så skriftemålet er ikke vanskelig, men praktisk hvordan man gjør det. Det kan gjøres på flere måter. Så skal vi også snakke litt om hva som er innholdet i det man sier til presten, og hvorfor det er så viktig å skrifte. Vi skal snakke nå litt om skriftemålet. Fordi vi har undervisning i kirken, i katekesen, både til første kommunion og til konfirmasjon, og for så vidt all katekese vi har, da snakker vi også om, iblant om skriftemål. Vi har allerede gitt ut en bok for ungdommer, en UCAT-bok, som heter Skriftemålet. Vi har også gitt ut en bok for førstekommunionsbarn og andre barn, som også heter Skriftemålet, som forklarer hva som skjer når vi skrifter til Gud, til presten, i skriftemålet. Det er et par bibelfortellinger som nevner dette. Først er det en bibelfortelling som handler om at vi får tilgivelse, vi blir tilgitt. Og det skal vi høre. En mann hadde to sønner. Den yngste sa til faren sin, «Far, gi meg min del av det familien vår eier, arven min.» Faren delte derfor ut arven til de to sønnene sine, halvparten til hver av dem. Den yngste sønnen tok pengene han fikk og reiste bort til et annet land. Der bodde han og festet og hadde det veldig morsomt en stund. Men så en dag tok pengene hans slutt. Da hadde han ikke engang råd til å kjøpe seg mat, og han ble veldig sulten. Sønnen angret veldig. Han bestemte seg for at han ville dra hjem igjen og spørre faren sin om han kunne få jobbe som tjener på gården hans. Faren sto i døren og fikk se sønnen komme gående allerede langt borte. Han strakk ut armene og løp mot sønnen. Han ga han en stor klem og kysset ham. Sønnen sa, «Jeg er så lei meg.» Men faren ville ikke høre snakk om at han skulle jobbe som tjener hos ham. Han sa, «Jeg trodde du kanskje var død, og at jeg aldri skulle se deg igjen. Men nå vet jeg at du lever. Jeg er så glad.» Og faren satte tjenerne sine til å lage en stor fest for sønnen hans, som var kommet hjem igjen. Så er det en annen bibelfortelling om tilgivelse, om Sakkeus, som han angrer også det han har gjort galt, og lover å gjøre ting bedre igjen. Det handler også om skriftemål og om tilgivelse, om Sakkeus. Den hører vi også. En gang kom Jesus til en by som heter Jeriko. Der bodde det en mann som het Sakkeus. Han var overtoller i byen, og han eide svært mye og var veldig rik. Sakkeus ville gjerne få se Jesus, men folkemengden som hadde samlet seg rundt ham var altfor stor. Derfor løp Sakkeus bort og klatret opp i et morbærtre som sto ved veien der han visste at Jesus måtte komme forbi. Da Jesus kom forbi, så han opp i treet og fikk øye på Sakkeus og sa, «Sakkeus, kom ned så fort du kan. I dag kommer jeg til deg og skal være din gjest.» Sakkeus klatret ned fra treet med det samme, og han var veldig glad. Han tok Jesus med seg hjem. Men folk i byen som så dette ble sinte, for de visste at Sakkeus var en synder som hadde lurt penger fra folk. Mens Jesus var inne hos Sakkeus, reiste Sakkeus seg og sa, «Jeg vil gi halvparten av alt det jeg eier til de fattige, og alle dem som jeg har lurt penger fra, skal få dem tilbake av meg.» Da sa Jesus til ham,
I dag du blitt befridd fra dine synder. Hva skriftemålet egentlig? Det et viktig spørsmål. Kan ikke vi be Gud direkte om tilgivelse? Kan ikke vi be andre mennesker vi har gjort galt imot, be dem om tilgivelse? Jo, det kan vi. Det bør vi gjøre veldig ofte hvis du slem mot noen, eller du lyver til dine foreldre. Det viktig at du da går til dem og innrømmer det du har gjort galt og ber om tilgivelse. Har du vært slem mot noen, at du ber om tilgivelse og prøver å bli en bedre person. De ting må vi alltid gjøre. Men vi katolikker, vi skrifter også til en prest noen ganger I skriftemålet og får ekstra tydelig tilgivelse direkte fra Gud på den måten. Blant annet det slik at alltid før man skal ha første kommunion, så må man ha gått til skriftemål først. Det fordi at man må lære hva det betyr å skrifte, og hvordan man gjør det, det hører også med til katekesen, det man skal lære når man blir klar til å motta sin første hellige kommunion. Og også andre ganger I livet så ber man om å skrifte fordi at noe viktig skal skje. For eksempel før man skal konfirmeres, ber man også om å skrifte og forberede seg på den måten. På samme måte når man skal gifte seg, man blir bedt om å skrifte før det skjer, for å rense seg og være klar til den viktige handlingen. Før en prest skal ordineres til prest, så må han selvsagt også skrifte og forberede seg slik. Også hvis man veldig gammel og syk og nærmer seg døden, da det også viktig å skrifte og rense seg skikkelig på den måten. Så det flere ganger I livet der vi alltid oppfordres til å skrifte. Og så regelen den senere, når som helst, hvert år og hver måned når man lever, at hvis man gjør noe veldig alvorlig galt, da man nødt til å skrifte dette for presten. Det skal være en alvorlig synd, men den må man altså skrifte for presten. Og så sier kirken, det fint at man også skrifter mindre synder regelmessig. Så kanskje å skrifte 2 eller 3 ganger hvert år fremover, det et godt råd og en god ting å gjøre. Noen skrifter også ofte, noen skrifter hver måned. Ikke fordi man har gjort så veldig alvorlige synder, men fordi man vil gjerne rense seg og få hjelp til å bli et bedre menneske. Så skrifte må man av og til. Noen ganger det noe man skal gjøre som betyr at man må skrifte først. Noen ganger har man gjort noe veldig galt, derfor må man skrifte. Og så det også anbefalt å skrifte regelmessig både store, litt store synder og mindre synder. Så helt konkret, når man kommer til skriftemål, kanskje før første kommunion, hva det da man skal tenke på? Hva det man har gjort galt? Kanskje man går I 3. klasse på skolen, så kan man tenke på, har jeg vært snill eller har jeg vært vanskelig og slem på skolen mot noen I klassen min? Eller mot læreren eller andre på skolen? Kanskje man har søsken, store bror, lille søster. Har man vært grei mot disse, eller har man da slåss og sagt stygge ting, for eksempel? Har man vært også takknemlig mot sine foreldre? Har man løyet til sine foreldre? Har man skreket til sine foreldre? Forskjellige ting som man kan ha gjort. Så når man skal skrifte, så tenker man en liten stund igjennom sitt liv. Man kan få en liste med spørsmål, så kanskje du har gjort sånn og sånn og sånn, og så forbereder man seg. Og når man skrifter da, både første gang man skrifter og også senere, så det lurt å ha tenkt på 3, 4, 5 forskjellige ting som man da nevner for presten. Og så hører presten på hva du sier, og han har absolutt taushetsplikt, har aldri lov å si til noen det han har hørt. Så kan han gi deg et råd, kanskje stille deg et spørsmål, og så gir han deg en bot. Noe du skal gjøre når du ferdig med skriftemålet, kanskje du skal be Fader vår, sier kanskje presten, etter du ferdig som bot. Og så
sier han en innledende setning, og så avslutter han med å si, så forlater jeg deg dine synder I Faderens, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Amen. Da kan man kanskje si, gå I fred, dine synder tilgitt, du kan svare Gud, være lovet. Nok så enkelt å skrifte, man tenker gjennom sitt liv og ærlig mot seg selv, og så forteller man til presten det man har gjort, og får tilgivelsen.